Halla folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til Call of Duty World at War campaign-modus. La oss fortsette. Let's continue, yeah! Jeg var i Sigi i forrige del, altså på slutten her. Glemte helt at jeg pleier å stoppe etter ca. 15 minutter, da. Det ble 16 da, men det går så bra. Men jeg var i Sigi, oi shit. Damn. Every plane we lose makes our job harder. So let's pick it up and take out those damn guns. Fuck. There's more of them. Flamethrower, bitch! They were just waiting for us. Det gjør de. Damn! Ok, ja. Jeg liker den flammekasteren her, da. Han er vår. Oi, ja, ok. The fuck, hvordan skyter... Oi, ja, faen, jeg trodde jeg drepte han fyren som satt på han, ja. Der. Det var ikke så lett å skyte han der. De er våre. Ok, det var ikke så lurt å pushe der, ass. Ikke lurt, ikke lurt. Det var det ikke lurt å pushe på, ass. But I'm doing it anyway. Fuck you. I'm Rambo, bitch. Fucking Rambo. Er ikke det det mappet i det zombie-greiene? Fuck, det var ikke så lurt å gjøre det her, ass. Hvordan i helvete overlevde jeg det der? Jeg er inne her da. Dette er seriøst mappet i det zombie-greiene, er det ikke det? Jeg fikk pusha meg inn her, men jeg skjønner faen ikke hvordan jeg gjør det. Jævlig flaks. Hva er det du gjør? Ja, kan vi komme oss... Det er ikke noe vei inn her nå. Se her, ja. Ja, vi skal ned der kanskje. Vi skal ikke gjennom der. Nei. Let's go. Er han vår? Nei, han er ikke det, vet du. Åh, fuck me. Åh! Fuck! Prøv å komme etter dekning her. Åh, jeg vet hva jeg gjør. Jeg vet hva jeg gjør. Jeg lever fortsatt. Shit. Faen, det her er kaos, ass. Nei, sorry. Det er jo... Oi. Det var det ingen som så. Faen, ass. Jeg drepte seriøst en av våre egne. Fuck. Det er kaos, mann! Skal vi bare... Ok. Vi har jævlig masse tanker, da! Det der, for eksempel, kan jeg... Åh, fuck! Får jeg ikke lov til å bruke den jævla nå, da? Bazooka? Åh, fuck. Ja, jeg prøver! Der. Nei, der. Hva? Der. Se hvilken skyt da. Det var kanskje en av... Der. Jeg vet det. Nei, så bommer jeg da! Fuck!
Seriøst, jeg bommet igjen. Jeg ser ikke noe! Der. Seriøst, det er faen meg helt umulig å se en skit her da. Oi, se her ja. Se her ja. Åh, oh, fuck. Ok, en til. Hvor faen er den da? Rett foran vårt. Der ja. Faen, jeg hadde ikke nok ammo der, ass. Høh! Ah, fuck! Nei, nei, ikke dø nå! Åh, shit! It's good, så er jeg dev! Helvete, altså, jeg må flammekaste den, da! Kan jeg plukke opp de her? Der, ja. Jeg liker ikke den måten her, men jeg har ikke noe annet valg. Helvete! Fy faen, det våpenet jeg sutter, ass. Det er det jeg prøver på. Åh, jeg skulle hatt flammekasteren, vet du. Sitter jeg fast i det jævla hølet her nå? Der, ja. Flammekasteren, jeg kommer. Got the flamethrower, bitch. What you gonna do now? Sorry, det var deg! Helvete. Ah, fuck, det var ikke meningen. Brant meg selv. Yes, we are. Blazing through. Shit. Flammekasteren is the shit, ass. Fuck. Bare blaze gjennom de da. Boom. Yeah. Nice. Det var alle sammen det, var det ikke det? Hva faen, jeg bet Ludvig skulle spille den der... Er det Star Wars, tror du? De. Nice work, Marines. Yeah! Yeah! Nei, oi. Plutselig kommer det random sniper, og bare sniper en av de andre her.
reinforcements coming in north of the airfield. Request immediate air support. Yes, sir, understood. Everyone take position, eyes forward. Stay strong, we are holding this airfield. Velocity, all the way. This more way. Reinforcements! Skyter som bare faen her, jeg. Å, helvete, what the fuck? Må jeg bruke bazookaen igjen nå da, for nå har de fått tanker her. Nei, så, what the f... Ah! Helvete. Faen er det, han fikk ammo? Faen er ammo til det greiene der? Ah, fuck. Faen, har vi ammo til det greiene, eller hva faen skjer? Nei, fuck. Så her, ja, ja. Å, faen, det her går jo ikke. Jeg vet seriøst ikke hvor ammo til det greiene her er. Å, der er han, nice, faen. Jeg kunne ikke se noe heller. Når jeg snakket med den her, så var det bare tåke. Det bare gikk. Yeah! Holy shit. The rotten cancer of the fascist Reich ravages Europe like a plague. The relentless drive into our motherland steals the lives of men, women and children alike. Hey, Reznov fra Black Ops 1 var det vel? Ja, det var kanskje mer Black Ops 2 også. Hvordan faen så han ikke vårs? What? Ok, ja. Kan jeg krabbe? Men vet du hva, folkens? Jeg tror vi skal ta avslutte den delen her. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så definitivt legge igjen en like. Det setter jeg utrolig pris på, og det hjelper kanalen utrolig mye. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg, så kan dere også abonnere. For på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Ha det bra, folkens.